er Håkon, og jeg er Espen. Vi er Espen og Håkon. Ja, vi er motstandshelter. Nå drar vi ned dit, og så knarter vi Hitler. Så blir du folkehelt. Hva faen? Nå tar vi den. Vi tar den. Så tar du den her. Hva er det? Det er kamuflasje. Fy faen, det er du tenker på alt det. Jeg er psykolog. Jeg prøver bare å forstå hvordan en som tilsynelatende er helt frisk for et år siden kan havne her.